Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til FIFA 17. Det tredje søndag i advent. Og vi skal åpne noen 7,5K-pakker. Vi skal åpne med en verdi av 4000 FIFA-points, så vi skal gå ned til 5000. Og vi kan jo gå inn på kan gå inn på overgangslista og se hva vi har kommet fram til så langt. Det spillere jeg hadde fra før av. Men det vi har pakket da, som litt sånn spennende, Alves, Karius, ja, Mustafi pakket vi i siste episode, siste pakke i forrige episode. Vi har Meier, det så jeg faktisk ikke. Vi har Benacia, jeg tror vi pakket han to ganger. Carvalho, 84 rate av, Remy, vært en god del, så jeg får prøve å få solgt han ganske fort. Di Rossi, 83 rate av, Mertesacker. Der var Benacia, ja, vet du hva, jeg hater sånne som har en sånn der vanskelig T i navnet sitt. Martial også. Jeg sliter med å si det navnet også. Og så har vi en Sorrentino her, ja, som jeg prøver å få solgt. Legger han ut på nytt igjen. Men ja, folkens, vi skal da åpne 4000. Ja, jeg vet ikke om det går opp i et antall. Skal vi sjekke det? 4000 delt på 150, det går ikke opp det. Så ja, vi får bare starte og avslutte i nærheten av 5000 points. Vi starter bra med en rare, det er ikke dumt. Men det ser ikke ut som det var verdens beste, det er Smolov. Jeg kommer til å gjøre det samme her, folkens. Jeg kommer til å sende rare ting, sånn som det her, til klubben. Og discarde resten. Så jeg vet at det blir en del pakker nå, som vi går over til 7,5K-pakker. De to første var det 25K. Burde kanskje gjort det i motsatt rekkefølge, men det får gå. Vi får flere pakker nå i de senere episodene her. Det er jo spennende. Vi sender det til klubben, discarder resten. Så kanskje vi ender på til og med 200 000 etter den pakkeåpningen her. Eller den her og neste. Det hadde ikke vært dumt. Det er i hvert fall mye coins å bruke på den nye serien som kommer ut. Og hvis dere ikke har fått med dere det, så kommer den den 6. januar 2017. Grunnen til at den kommer så sent er fordi jeg vil fortsette å prøve på den vanlige Road to Glory'en da. Jeg har ikke lyst til å gi opp den helt enda. Så ja, den starter da 1. fredag i januar. Så er det sagt, alle tre var kontrakter, spesielt, men vi diskarder resten. Vi fikk egentlig ikke noe sånn banebrytende i de 25K-pakkene, men det er ikke sjeldent at 7,5K-pakker overrasker også. Så vi får se om det kan skjule seg noe spennende. Det er heller litt tvilsomt. Men vi har trua. Jeg har sett folk pakke litt av hvert i 7,5K-pakker. Så vi skal ikke gi helt opp. Her får vi Adler. 81 rate da. Ellers ser ikke ut som vi får noe spesielt. Sender de to her til klubben. De skal det resten. Jeg er mest ute etter coins fra den pakkeåpningen her. Så jeg prøver å discarde så mye som mulig. Jeg føler da jeg Pardo holdt på å si Ilaramendi, men det var det ikke. Men sånne rare consumables, sånn som det, den sender jeg til klubben, for det er greit å ha. Da slipper jeg også å bruke penger på det i den serien, da. Og her får vi en greit stor flere, folkens. Hvem er dette? Det er Koke, 84 rate. Jeg tror ikke han går for noe. Det er den der 84-grensa, den pleier ikke å være så alt for god. Det er liksom hvis den kommer opp i 85, da pleier det å være verdt en del. Men det ser ut som han har vært en god 4K. Så jeg sender han fornøyd til overgangslisten. Så ja da, det er ikke dumt. Vi satser på enda flere av de der. Det som hadde vært utrolig kult hadde vært en walkout da. Jeg har ikke hatt en walkout enda, ikke det at jeg har åpnet så alt for mange pakker hittil på FIFA 17. Jeg har åpnet for en verdi av litt over 20 000 points, eller jeg har kjøpt litt over 20 000 points.
Men jeg har åpnet så mye som dere ser at jeg har her nå. Her har vi mynter. Det sier jeg ikke nei takk til. Og en spillepakke, så den skal vi også åpne. Så sender vi den til klubben, og vi diskarder resten. Jeg tror vi skal åpne den med en gang, jeg. Pakke med to spillere. Den pleier å være ganske god. Disse to spillepakkene. Fleren er ganske liten. Og det er faktisk Schneiderlin. Jeg tror den her er noe, eller sånn, noe, nei, det er den faktisk ikke. Jeg kan selge den. Og Schneiderlin er verdt, ja, ikke så alt for mye. Cirka 1000. Men jeg er fornøyd med den. Og vi discarder Capilla. Jeg trodde den her var non-tradable, eller untradable heter det vel. Men det var den ikke. Så jeg sier ja takk til det. Og vi fortsetter. Hvem kan dette være? Det er Lalana. Ikke dumt, 82 rate. Vi sender han til overgangslisten. Jeg tror jeg skal få en del coins ut av å selge alle de spillerne vi har fått også. Det ligger 56 spillere på overgangslisten og venter på å bli solgt nå. Så det er bra. Da får vi to rare, en Fonte, 83 rate. Hvem er så den andre? Sikkert en sølvspiller. Nei, faktisk ikke. Vi får Townsend. Sier jeg takk til det. Vi sender den til klubben sånn. Det kan ta litt tid før vi faktisk kommer ned på 5000. Ser jeg. Men jeg skal ikke klage på det akkurat. Det betyr at vi får åpne en god del pakker. Får vi non-rare, så hopper flittig videre. Gjør sånn. Den skal forresten også inn i klubben. Ok. Det hadde vært utrolig stilig med en stor spiller, men hittil så har vi ikke fått noe sånn skikkelig scream-vert kort. Men ja. Vi skal ikke gi opp helt enda. Barcelona-merket. Jeg vet ikke om det går for noe. Det kan jo hende. Nei. Det ser ikke ut som badges og kits og sånn går for så veldig mye på FIFA 17. For jeg fikk Arsenal-badgen ganske billig, tror jeg. Ok, vi skipper den her. Og vi får ikke noe spesielt. Vi får litt sånn her som jeg vil ha inn i klubben. Ellers så er det bare å diskarde det. Vi er nede på 6000 nå. Så, ok. Aner ikke hvem det er. Non-rare. Unødvendig for oss. Vi får en Touré. Eneste jeg skal ha med er den, faktisk. Så diskarder vi resten. Og ikke med coins. Det hadde tatt seg ut. Og vi får da... Nå er den rare. Flaren var vel sånn halvveis. Men det ser ikke ut som spilleren er så alt for god. Det er Aquino. Bra med pace. Så... kanskje han selger litt. Men han spilte i en liga som jeg ikke engang vet hva er. Så det er ikke alltid like positivt. Der bygger vi 180.000. Veldig bra. Og vi åpner da James Rodriguez på fronten. Det er i hvert fall ikke James Rodriguez i pakka. Men det er Schneiderlin som vi fikk i to spillerpakka i sted. Så sier ikke nei takk til det. Nei, nå sendte vi han til klubben. Det ble feil. Disse skal til klubben. Og resten skal bli diskarda. Nå må jeg nesten bare hoppe inn i klubben, og jeg vet ikke, jo da, det går fint det. For jeg avslører ikke så mye når jeg går til siden hvor han er. Jeg har masse lånespillere, folkens. Der har vi Schneiderlin. Hvis jeg hadde gått en side videre, så hadde jeg avslørt noe litt spennende, nemlig. Så det skal vi ikke gjøre. Nei, vi skal inn på butikken, vi. Der. Og så fortsetter vi. Vi har et par pakker igjen. Så vi satser på noe bra. Non-rare. Vi skipper den. Sender disse til klubben. Så ja, folkens. Jeg håper dere digger at det kommer noen pack-åpnings på kanalen nå. Jeg synes i hvert fall det er utrolig morsomt å åpne de her. Åh, det er en stor flare. Det er en stor flare. Og hvem er det? Er det William? Det er William, folkens. 85 rate. Jeg visste ikke at han var så høyt. Jeg trodde det var 83. Men, William... Oi, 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 den price-rangen liker jeg. Og han er verdt hele 60.000, folkens. Oi, oi, oi. Det kom
som et sjokk. Jeg trodde ikke han var verdt så mye. William, oi, oi, oi. Det var litt av en pakke det, folkens. Og jeg skal bare sjekke han her, for han kan faktisk gå for litt. Han gjorde i hvert fall det i går. Nei, han går ikke for noe spesielt lenger. Men William, folkens, oi, oi, oi. 60 000. Det er nesten litt som Nine Golem, som jeg pakket i en 15K-pakke for litt annet siden. I overgård tror jeg det var. Gikk for også 60 000. Men, folkens, William, vi sender han fornøyd til overgangslisten. Det var positivt det. Han kommer til å hjelpe stort, altså. Nå starter det, vet du. Og så non-rare, ja. Akkurat. Nei, men folkens, det likte jeg også. Nå kommer jeg til å smile resten av den videoen her. For fy, jeg trodde ikke, helt ærlig, jeg var ikke så optimistisk. Jeg trodde det kom til å gå ganske ut av ræva med den pakkeåpningen her. Men William, ja. Det verste er at prisen overrasker meg mest, vet du. Two rare, det er ikke dumt. Og den er, hvem er det her? Markovic, ja. Ok. Og også en Fernandao. Ok, vi sender den til klubben. Ikke noe mer å ta vare på her. Ok. Vi har et par pakker igjen. Ikke så alt for mange. Men det kan hende. Vi kan komme sterkt tilbake i slutten her. Uansett, William vil bli høydepunktet. Det er jeg ganske sikker på. For jaggu også. Jeg ble overrasket. Det, som dere sikkert skjønner, folkens, så er ikke jeg den som åpner mest pakker. Jeg sier pakker veldig ofte, pakker. For jeg blir glad av det minste. Men nå er vel William en ganske decent spiller å få, da. Så jeg har vel grunn til å være fornøyd. Så sånn blir det da. Jeg er ikke helt inne i kontrollen enda. Men nå har vi vel rundt 4 pakker igjen, tror jeg. Så det er en rare her, men jeg tror ikke den er gull. Nope, det er en sølvspiller. Mye pace til å være en sentral midtbane, da. Ok, hva blir det for noe? Nei, det blir faktisk... Ok, vi kan åpne 2 7,5 og 1 5K. Det blir bra. Så det er altså nest siste 7,5, og vi får... jeg skulle til å si, er det Mustafi, men det var det ikke. Det var Syle. En god spiller det. Så vi sender han til overgangslisten. Masse sånne manager-liga-kort. 4 stykk. Vi unlocker de coinsa, og discarder resten. Ok, da blir det her siste 7,5K-pakke. Blir det en rare? Det blir det. Fleren er ikke så alt for stor. Og hvem i all verden er det her? En laserspiller? Det er Bastos, ok. Ikke hørt om han. Men han spiller i Serie A. Så vi skal ta det. Og masse godsaker her. Så vi unlocker disse her. Da er vi oppe på 190 000. Og de skal det resten. Og da er det kun en 5000 pakke igjen som gjenstår. Og hva får vi, folkens? I det vi avslutter her, det er en non-rare. Og det er Jan Mats. Ok. Ikke så veldig spesielt det. Vi får en VA til venstre ving. Sender den til klubben, og discarder resten. Men da, folkens, avslutter vi den pakkeåpningen her. Det var tredje søndag i advent. Vi kommer til å avslutte med 5000 FIFA-points i den fjerde søndagen. Så følg med neste uke. Da skal vi åpne siste bunch, og kanskje kan vi få noe så bra som William. Vi satser på det. Legg inn en like. Kommenter om dere har noe spennende å si. Eller fortelle, eller hva enn det måtte være. Jeg leser alltid kommentarene deres. Og hvis dere ikke har hørt før, så setter jeg så utrolig stor pris på om dere abonnerer på kanalen. Så da prøkes vi i neste episode. Ha det bra! I seek you out, flay you out.